husker du de folka som pleide å gå med sånne t-skjorter hvor det stod sånn FBI Female Body Inspector? Vet du hvem det var? Det var meg! Det hadde jeg, alle gutta i 10. klasse hadde det, FBI Female Body Inspector. Vi hadde ikke inspisert en jævla female body. Det toppet seg, vi var på sånn hvite bussetur til Polen i 10. klasse. Vi er i Krakow, der er det masse sånne boder som selger fake t-skjorter med sånn artig tekst. Så vi leter sånn, og jeg vinner, jeg blir han kuleste fyren, for jeg får tak i klassika. For det er bildet av en mann og en dame som gifter seg, så på toppen står det Game over. Og det er bare sånn, som er helt fucka t-skjorter å gå med når du er en sånn kvisete, kjempejomfjulig gutt i tiende. Er sånn, det er game over når du gifter, ass. Ingen har tilbytt sånn det. Ingen har. Det er ikke et problem du har nå. Det. Men jeg var stolt av det. Sånn, game over, jeg følte meg kul. Men jeg var også ganske ung, dum og harrig, så jeg tok den aldri av meg. Endte opp med å gå med den t-skjorta i Auschwitz. Game over! Og det er ikke greit. Og det sa de som jobba der også. De kommer til meg og var sånn, excuse me sir, you can't wear that t-shirt here. Og, da tenkte jeg meg sånn, I do understand. Så da tok jeg den av meg, gikk med bar overkropp i Auschwitz. Og jeg er en tynn fyr og har den sveisen her. Så alle som så meg var sånn, wow, har de åpnet igjen?